Det er tid for faktasjekking her I ukens vinner. Og Tore, du klar? Nei. Her faktore. For noen uker siden ble skattelistene offentliggjort. Øverst på formuetoppen fant man ikke Kjell Inge Røkke, men denne karen, Gustav Magnar Witzøe, et 24 år gammelt sukkertøy med en formue på 11,14 milliarder kroner. Røkke har som kjent bygget opp formuen sin fra grunnen gjennom knallhardt arbeid og en og annen drapstrussel. Men hva har Gustav Magnar Witzøe gjort for å tjene så mye penger? Absolutt ingenting! Han har fått dem av pappa. 11,14 milliarder for å gå med søpla et par ganger I uka. Pappa overførte nemlig hele familiens lakseoppdrettsselskap til sønnen for 5 år siden, da høyreregjeringen fjernet arveavgiften. Dette har fått mange til å reagere og rope høyt om at Norge trenger en ny arveavgift. Med andre ord, her trengs det en objektiv faktasjekk. Bør vi innføre en ny arveavgift, eller bør barn kunne arve foreldrenes penger uten å skatte ei krone? Av Norges 100 rikeste hele 67 arvinger. Av Norges rikeste 26 kvinner, og av de 25 arvinger. Bare én jente som har greid å tjene sine egne penger. Det jo litt typisk dere jenter. Greier ikke å bli rike hvis ikke får penger kasta etter dere. Men det lurt å la barna arve så mye at de blir styrtrike? Selvfølgelig det ikke det. Å gi masse penger til barn alle dårlige ideers mor og far. For det første kan du risikere at barna dine får denne looken. Inspirert av motebildet på tidlig 40-tall. De begynner å gå med dumme hatter og rare skjerf. For det andre så bruker disse arvebarna penger som fulle sjømenn. Gustav Magnar Witzøe har ikke bare arvet 11 milliarder. Han unnet seg også en raus årslønn på 147 millioner. Det like mye som budsjettet til favorittlaget Rosenborg og halvparten av bruttonasjonalproduktet til den lille øystaten Tuvalu. Han har også kjøpt et helt tullete stort juletre som han måtte kjøpe et 100 meter høyt hus for å få plass til, og pyntet det med diamanter og gullbarrer. Til sammenligning har Olav Thon et pistrete liten gran som han har tjuvhugget I skogen til Løvenskiold og slept hele veien hjem for å spare penger. Det burde derfor ikke komme som noen overraskelse at 70% av alle rike familier mister formuen I løpet av andre generasjon. Så et lite tips til alle rike foreldre der ute. Ikke gi pengene til de udugelige ungene deres. Hva med heller å gi det til et menneske som faktisk kvalifisert? Eller gi formuen deres til noen som gjør noe fornuftig med den? Noter mailadressen min som skriver det her. Jeg har faktisk en veldig god idé til et praktisk hjemmeoppdrettsanlegg, så sparer du både miljø, tid og penger. Arv heller ikke bra for samfunnet. 70% av økonomien består av rent forbruk. Men når stadig mer rikdom eies av noen få, går forbruket ned. Selv ikke Gustav Magnar Witzøe greier å bruke 147 millioner på et år. Og det begrenset hvor mange semskede mokasiner man kan ha, før jeg kommer og dreper deg, mokasino! Dessuten arv urettferdig. Vi jo alle enige om at barn ikke skal straffes for sine foreldres synder, så hvorfor I all verden skal de da belønnes for at de har en rik pappa? Vi jo ikke barn få tjuvstarte på 60-meteren selv om pappa var rask. Selv om det hadde vært veldig greit for enkelte. Så etter en balansert og objektiv faktasjekk må jeg derfor konkludere med at vi bør ha en ny arveavgift på 100%! Det vil være best for samfunnet, pappas selskap og de stakkars barna. Uten sigar og sånne idiotiske hatter! Takk for meg.